En av mange anklager som rettes mot Israel, det er at landet er en apartheidstat. Israel er et apartheidregime. Der har ikke innbyggerne like rettigheter. Nei, hør nå her. Dette er tull. I Israel er alle innbyggerne like rettigheter. Ja, det er kanskje ikke alltid like enkelt å vite hvem du skal høre på. Men her er i alle fall noen ubestridelige fakta. Ordet apartheid er afrikansk og betyr... I Midtøsten har alle de arabiske landene, inkludert de palestinske selvstyremyndighetene på Vestbredden, ulik grad av apartheid-lignende tilstande. Visste du for eksempel at de palestinske selvstyremyndighetene er dødsstraff for å selge eiendom til jøder? Men til tross for systematiske menneskerettighetsbrudd og religiøs intoleranse i Midtøsten, så er det kun Israel, verdens eneste jødiske stat, som blir demonisert og stemplet som apartheid. Og mens jødene har blitt etnisk renset fra hele den arabiske verden, så er araberen i Israel en stor minoritet på hele 20%. De har samme rettigheter som den jødiske majoriteten, og arabiske partier sitter i parlamentet, og de er også de regjeringer. Denne mannen er muslim og sitter som dommer i Israels høyesterett. Denne mannen er kristen araber og er ambassadør for staten Israel. Denne kvinnen er muslim og er kaptein i det israelske forsvaret. Og her ser vi det israelske fotballlandslaget, der arabere og jøder spiller side om side. Og dette er bare noen av utallige eksempler som viser sameksistens i Israel. Var det noen som sa apartheid? Ja, dette er gode eksempler på at apartheid-anklagen, den er løgn. Nei, dette beviser ingenting. Det er mange organisasjoner som sier det er apartheid i Israel. Svertekampanjen for å fremstille Israel som en apartheidstat, den er ikke ny. Den startet allerede under den kalde krigen med KGB og var finansiert av kommunisterne. Kommuniststatens anti-israelske agenda handler om å bygge allianse og bånd med den arabiske verden. Mange av anklagene mot Israel henger igjen fra denne tida, og er en ideologisk lapskaus mellom kommunisme, arabisk nasjonalisme og islamisme. Men apartheid-anklagen mot Israel, den er ikke noe annet enn en oppkonstruert løgn. Det sier Benjamin på grunn, som var en god venn med Nelson Mandela, og var en av de som kjempet mot apartheid i Sør-Afrika. Så husk det. En løgn blir ikke sannhet, selv om den blir gjentatt mange ganger. Hjelp oss å spre dette budskapet. Del denne videoen.